Inkluderingsdugnad. Dugnad. Smak på ordet. Når ingen egentlig er gira, men det må jo gjøres. Vi går sammen, og så får vi det gjort. Så blir det fint. Borettslaget, idrettslaget. Dugnad er kjempebra. Men min kompetanse og arbeidskraft trenger ikke dugnad. Med dugnad reduserer du min verdi som en dyktig arbeidstaker. Jeg er ikke en dugnad. Jeg er en god kollega. Jeg trenger tilrettelegging. Jeg trenger at du ser meg og ikke stolen min. Dropp dugnad. Sats på inkludering og holdningsendring. Som funksjonsvariert har jeg spisskompetanse. Jeg navigerer hele tiden i et samfunn som ikke passer for meg. Jeg blir en problemløser, en som ikke gir seg og er temmelig dreven på å planlegge. Jeg ble headhuntet til min jobb fordi arbeidsgiver skjønte at jeg er dyktig og var ikke blinde av sine egne holdninger. I dag så jobber jeg 100% i et privat bedrift. Jeg betaler til fellesskapet med et smil. Jeg lever et standard kjedelig liv med rekkehus, hage, bil og jobb, akkurat sånn som jeg har lyst til. For å jobbe har jeg assistenter og hjelpemidler. Jeg har fantastiske kollegaer som møter meg som denne er, en likestilt kollega. Men når du skal ut i samfunnet og presentere bedriften, merker man holdningene og at samfunnet ligger bak. Så hyggelig at sånne som deg også får jobbe der. Og du, jeg skulle møte noen hos dere som har spesialkompetanse. Det kan jo ikke være deg. Skal det ikke være noen andre med på møtet? Skal du lede det helt alene? Så flink du er. Holdninger, handlinger, diskrimineringer og fordommer. Snu på flisa. Se på mulighetene. Vi står foran en rekke utfordringer i samfunnet vårt. Klima, pandemi, eldrekrisen. Tenk om det sitter en med uføretrygd i Finnmark og har løsninger på kreftgåten. Men vi får aldri den fordi arbeidslivet ikke tør å tilrettelegge. For 105.000 står utenfor og titter inn. Først og fremst er vi mennesker som kan og vil bidra, som er akkurat som alle andre. For det er det det handler om.